La oss snakke om dåp i disse tider. Mange hadde gledet seg til å feire dåp, samle familie og venner til stor fest denne våren. Så kom pandemien og satte en stopper på festen. Ja, vi må holde avstand. Og det er forståelig at mange nå har valgt å utsette dåpen til senere. Likevel vil vi gjerne invitere til dåp nå. For det er fullt mulig å gjøre det. Vi har fremdeles flotte kjerker, døypefonter, vatten og prester. Og nærmeste familie og faddere kan være med, og faktisk kan vi være opp til 50 personer i kirken, inkludert prest, organist og kirketjener. Du skal kunne føle deg trygg på at smittevernreglene blir fulgt i kirken. I dåpen blir du medlem av Den norske kirke. Her er det ingen øvre aldersgrenser. Ønsker du eller noen i familien din å bli døpt, men synes det kan være krevende å stå foran en stor forsamling, da kan dette være tiden å gjøre det på. Det kan skje etter avtale med oss, uten at andre er til stede enn dine faddere. Den som blir døpt blir lagt i Guds hender. Vi spør ikke etter grad av tro eller hva du kan. I dåpen blir vi møtt av Guds kjærlighet. Det er en gave som det bare er å ta imot, uansett når i livet vi blir døpt. I dåpen får vi del i Guds gode vilje med livet. Rettferdighet, fred, frihet, frelse, likhet og fellesskap, nåde og kjærlighet. Og i dåpen sier vi nei til alt som står imot Guds gode vilje. Egoisme og undertrykkelse. Fordømmelse, urettferdighet, fiendskap og likegyldighet. Dåpen er en handling basert på tillit til at Guds løfte bærer gjennom liv og død. Et av løftene handler om regnbuen, som vi har sett så mye de siste ukene, og ordene «alt blir bra». Det er så store ord at de kan være vanskelig å si høyt. For vi vet om så mange ting som ikke er bra, og som ikke blir bra. Men denne regnbuen viser oss at langs den veien vi går, er det en lysende bue over alt som er mørkt. At kjærligheten er størst av alt, og at livet er sterkere enn død. Og i det perspektivet kan vi si, alt blir bra. Om du vil vite mer om dåp, så går du inn på kirken.no/haugesund. Der legger du inn ønsket tid og sted, så ta med kontakt. Dåpen kan skje i Udlandkirken, i Skårekirken, her i Rossabø kirke, på Røver, eller her i vår Frelsers kirke. Og du? Kanskje dere kunne tenke dere å gifte dere? Uten så mye styr rundt deg, når dere først er i gang. Kan fadderne være forlover av henne? Ja, selvfølgelig kan de det. Velkommen til både dåp og vigsel. I Udlandkirken, i Skårekirken, her i Rossabø kirke, på Røver, eller her i vår Frelsers kirke.